God mandag, ny ukesvlogg, nytt hus. Nei, det er ikke nytt hus, men jeg brukte søndagen på å rydde og vaske og se. Hvis vi ser borti fra støvsuger, som jeg skal fjerne veldig snart. Se så koselig det er hjemme hos meg når det er ryddig. Altså, det er så viktig for meg å ha det ryddig, fordi hodet mitt har det bra. Ok, Malik kom inn med en kake i går. Han var inne i Blundhavn og kjøpte mazarinkake, altså noe av det beste jeg vet. Så den skal jeg vel sikkert ta og smake litt på i dag. Her har jeg gjort klart mesteparten av arbeidshjørnet mitt, men først skal jeg spise frokost. Først og fremst så kan jeg bare fortelle dere her at her har mensen kommet, og her har mensen kommet. Og litt grann her, midt på nesa. Litt skavanker har vi alle. Jeg har begynt å se på Madeleine McCann-saken. Den har kommet på Netflix. Den casen har jeg i hvert fall ventet på så lenge. Altså, Madeleine McCann ble borte i Portugal på familietur, holdt jeg på å si. Fra sitt eget soverom, vekk, forsvunnet. Har ikke sett av siden. Dette var i 2007. Jeg har bare sett en episode, eller en og en halv. Jeg tror det er 8 episoder, en time hver. Anbefaler dere å se. Jeg skal se på den og spise cherry. Jeg skal vise dere hvordan jeg vasker beautyblenderen først. Så, jeg bruker alltid det her såpestykket. Det er beautyblender sin egen sånn såpestykke. Skitten beautyblender vasker den alltid før bruk eller etter bruk. Nå som den er veldig våt, så tar jeg hele greia og bare masserer den inn i såpestykket. Så masserer jeg det litt rundt. Så kommer alt ut. Hvis du gjør det her hver gang, før eller etter du skal bruke beautyblenderen din, så kanskje du slipper litt mer sånn urenheter og sånt nå. Poenget med det nå er jo at hvis jeg på en måte hadde hoppet opp på disse kvisene, og de hadde vært aktive, så legger det seg bakterier inn i svampen, samtidig som det legger seg bakterier inn i svampen uansett. Så ta forholdsreglene og vask svampen. I forrige ukes vlogg så fikk jeg jo egentlig bekreftet av dere at dere har bare lyst til å se alle mine sminkerutiner. Det synes jeg bare er kjempegøy, så jeg tror egentlig bare at jeg starter. Jeg trenger kanskje ikke å ta det sånn dypt inn i alt, men jeg kan ta en sånn fast forward, så ser dere alt jeg bruker. Så tester vi det den gangen her. Nøyaktig 21 minutter. Så til dere som spør hvor lang tid jeg bruker på å sminke meg på morgenen, cirka 21 minutter. Forresten, altså nå har jeg lagt alle mine absolutt favoritt spring deksler fra Ideal of Sweden her i vindueskarmen. Dere kan jo bare se på været nå. Og da blir jeg selvfølgelig kjempeinspirert til å starte og begynne å bruke de som jeg har liksom savet. Det har jo absolutt vært favorittene mine. Den har vært min favoritt. Men den her er den jeg gleder meg aller mest til å bruke. Så i dag så tenker jeg bytter om. Altså, se så visuelt pent det her er. Jeg bytter om til denne. Og så kan jeg jo selvfølgelig også bruke den. Jeg synes jo de fargene her sammen er dritlekkere. Den her kan man jo bare ta av. Kneppe den her på. Vent da, jeg skal bytte om. Altså, sist jeg hadde en kode med Ideal of Sweden, så var det så mange av dere som benyttet dere. Åh,
se så fint. Men for det første, telefonen min er også veldig fin, egentlig. Jo, det jeg skulle si var at forrige gang så var det så mange av dere som faktisk benyttet dere av koden. Så koden den gangen her, det er Eveline, og det gir deg 20% rabatt fram til 31. mars, så ut hele måneden. På alt fra Ideal Sweden, jeg legger en link ned i infoboksen og koden og alt det der. Jeg har bestilt noen nye, og de kan jeg kanskje vise dere i neste vlogg, hvis ikke de kommer i løpet av denne vloggen her. Kanskje de kommer i løpet av uka. Ok, så først og fremst så skal jeg vise dere hva jeg har gjort inne på soverommet. Jeg har gjort det samme i stua. Jeg har lagt sånne her QI-chargere på begge nattborda, så det er ett her. Og så har jeg en der borte, jeg skal vise dere. De små tappene her er faktisk kjøpt på Clas Ohlson. Det er egentlig bare sånn den skal sitte der den skal. Og telefonen din lader. Jeg har gjort det på den måten her på min side. Jeg har den her selvfølgelig, for jeg elsker den. Har satt den i en double charger, så i tilfelle jeg må liksom ta telefonen min av og ha den i senga, så bruker jeg den, eller så legger jeg den der om natta. Den her lader telefonen din, jeg tror det er opp til 2 fulle ganger. Dette er en lifesaver både for meg og for vennene mine. De benytter seg veldig mye av mine powerbanks. Så det er veldig kult å kunne dele 20% med dere fra Ideal Sweden. Så takk for at dere faktisk brukte den koden, for jeg er så glad for å ha et samarbeid med Ideal Sweden. Nå fikk jeg plutselig for meg at jeg skal rense denne kaffemaskinen min, for det har stått egentlig veldig lenge at jeg må rense den. Remove the trip, empty the coffee grounds container, always empty, ja. Og så touch the cleaning symbol. Oi! Fått vært på posten og hentet pakke. Hei hei! Hei! He's not dead. I'm alive. He's alive. Ok, det er i hvert fall det som vi har gjort nå. Jeg har vært innom skatteetaten for å prøve å fikse noe der. Jeg må ta på bult. Det var lang ventetid, så jeg måtte boke time til i morgen. Se her, kan dere kjøpe for 20 kroner en sånn her kopp som du alltid kan fylle. Så slipper du å ta med så mye papp. Plutselig så endte vi opp på sjøloftet. Hva er det du driver med? Da skal vi spise pizza. Pizza. Det er så koselig her. Hjemme igjen, og nå skal jeg åpne pakka. Den ser veldig spennende ut. Den er liksom litt halvtung. Oi, se deg fra Kokk Parfumeri. Så her står det. Kjære Eveline, gleder meg til å høre hva du syns om foundation fra Laura Mercier. Sender også med originalet så du får teste ut. Tusen takk. Oi, det er mange ting oppi her. Dette er foundation primer. To av den nye foundation, som er den Flawless Lumiere Radiance Perfection. En merkelig sponge. Translucent Glow Powder. Dette må jeg teste. Og det er mer enn her. Hvis du vil ha en first impression, skriv det. Jeg ser også at de har lagt med den originale foundation, for jeg hadde så lyst til å prøve den her. Det er den Flawless Ultra Longwear Foundation. De her skal jeg teste. Jeg tar også linker hvor du får kjøpt det her nede i infoboksen. Du får kjøpt det på Kokk Parfumeri sin nettside. Jeg fant akkurat ut at du kan få Sims på mobiltelefon. Visste folk om det? Jeg visste ikke det, så nå tror jeg vi sier ha det for mandag. For her skal du spille ditt spill, og jeg spille mitt spill. Ha det! God tirsdag alle sammen! Jeg hadde en liten klemmerunde her i går som gikk ganske dårlig. Det ble en stor kvise, det ble en stor kvise, og det ble en stor kvise. Så nå må jeg kjøre min hudpleierutine. Klokka er i hvert fall 9 tirsdags morgen, og jeg skal til skatteetaten i dag. Kanskje noe av det kjedeligste man kan gjøre på en tirsdag. Jeg har faktisk brukt den her litt i det siste. Det er en øyekrem fra Ole Henriksen. Banana Bright Eye Cream. Jeg trenger mye øyekrem, for jeg sover fortsatt veldig dårlig. Oi. Du får det faktisk ikke mer bougie enn det her. Jeg har faktisk brukt den her litt i det siste. La Mer er jo ekstremt dyre produkter, men ekstremt gode produkter. Jeg elsker La Mer. Akkurat den kremen her er veldig, veldig feit. Så jeg er litt usikker på om jeg kan bruke den nå på dagen, men jeg har brukt den så å si hver natt. And I love it. Så planen nå er egentlig bare å gjøre seg halvveis klar, spise frokost, redigere dagen i går. Det Sims-spillet var faktisk ikke så gøy som jeg trodde heller. Men jeg skal redigere mandagen, og så stikker vi til skatteetaten etter det. Det er så sykt hvordan bare over natta huden kan bli så annerledes. Dette er stress, I know it. Som sagt, jeg har hatt en dårlig periode, det får alltid huden min lide av i etterkant. Store, åh, se på den liksom. Jeg tror faktisk jeg skal ta litt sånn her på. Dette er Mario Badescu, en sånn drying lotion. Bare før jeg liksom skal sminke meg og sånn. Nei, buffing lotion var det her.
Havregrøten er ferdig. Jeg skal spise frokost. I dag så kjenner jeg at det blir en veldig enkel make-up med tanke på dette her. Jeg setter oss bare i gang. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Jeg måtte faktisk kutte litt rann, fordi at jeg hadde litt strøm. Ok, jeg har brukt det her i dag. Jeg har brukt den, den og den fargen. Sammen med det her, og det her, altså akkurat den kombon her, jeg synes har vært så fin. Og det er den skyggen der. Den blir so nice. I forrige vlogg så spurte jeg dere om dere ville jeg skulle teste den her. Så jeg tror på om jeg skal faktisk filme en video hvor jeg tester denne type krølltang i dag. Jeg fikk forresten ikke levert den her til krisesenteret enda, fordi mamma skrev melding om at hun også hadde en del ting. Så jeg skal ta med hennes ting også. Så jeg skal fylle den der full i dag, ta med mammas ting, og så skal jeg levere det. Sånn, da har jeg samlet den, og så har jeg litt hudpleie oppi den her. Og så stikker vi. Men jeg tror at alle ser at vi gjør det her med en nypa salt. Altså, jeg kan faktisk ikke annet enn å le. Det er det sykeste møtet jeg noen gang har vært på. Jeg skulle få hun bare til å hjelpe meg å fylle inn. Altså, hun skulle bare fylle inn sånn vanlig info. Sånn, hva tenker jeg at jeg kommer til å tjene i måneden? Vet du hva hun sa? Hadde jeg vært der, så hadde jeg kanskje tatt det her litt seriøst. Fordi hvis du kommer på kanten med oss, så sliter du. Det er liksom, er du helt fjern? Jeg skal ikke komme på kanten med skatteetaten. Det er derfor jeg er her. Åh, vet du hva? De folka er så jækla A4. Hvis jeg kommer inn der og sier, hei, kan du hjelpe meg? For jeg vil gjøre det her riktig. Så ta det jeg sier for det det er. Jeg føler liksom at jeg gjør noe halvveis kriminelt. Jeg er i hvert fall på vei nå med tinga til krisesenteret. Så skal jeg droppe de av. Så skal jeg hjem, og så skal jeg prøve å filme en video. Nå har faktisk klokka blitt 3. Jeg har redigert og lagt ut denne videoen, for jeg akkurat har testet den Curl Secret-greia. With some hair in my hand. Energien min er så dårlig, se. Det er så deilig vær ute. Jeg vil egentlig bare av med sminka. Jeg får sånne hetetokter, og jeg blir helt merkelig. Så nå venter jeg egentlig bare på at Malik skal være ferdig, og så skal han komme hjem, og så skal vi spise. Og så må jeg jobbe med prosjektet mine. Som alltid. I morgen ble det forresten Oslo-tur, så i morgen skal dere få bli med meg til Oslo. Det blir skoj. Se hva han kom hjem med. Enda mer is. After Dinner Classic. Det her er sånn, nå er det sånn isdagen, så hver dag i en uke... Du må spise middag først. Ja, jeg skal lage middag. Så fin åpning det her bare. Oi! Er det is det er? De er is, sånn! De er sånn! Det ser ut som konfekt. Oi! Nå vente! Du må putte det i friseren. En eller annen homemade goulash soup. Så det er step 1 av spa-behandlingen. Dr. Brandt. Brandt. Microdermabrasion. Radiades. Radies. Null frekkmerker. Og Toblerone-tunnel mellom lårene, altså et mellomrom øverst mellom lårene som ser ut som en opp-ned-trekant. God morgen alle sammen. Haka mi er helt forferdelig vond. Altså, det er helt sykt hvordan den krisen der er inni hele haka. Det kjennes som jeg er helt skjev i fjeset. Jeg er i hvert fall i bilen på vei til Oslo. Klokka er 8:30. Jeg så jo på denne debatten mellom Sofie Lise og Kristin Gjelsvik. Og Linnea, for den saks skyld. Og en eller annen dame. Jeg vet ikke hva jeg skal si engang. Jeg synes det var en dårlig debatt. Jeg synes ingen fikk fram poenget. Jeg synes ikke det ble noen løsninger på noen ting. Man skal hetse liksom... Alle høyre kom inn og bare, ja, nå skal vi slå igjennom, og så sier de, ja, dere støtta jo ikke denne saken i fjor. Nei, men vi støtter nå. Fokuset blir så feil, det blir bare fokus på å krangle, liksom. Grunnen til at jeg skal til Oslo i dag er faktisk hemmelig, så det kan jeg ikke si til dere. Jeg skal i hvert fall inn på et møte, så tenkte jeg kanskje jeg skulle prøve å få tatt en tur innom Splay. Så da setter vi i gang onsdagen med et brakende smell, og... Vi spiller... Alias! Ja da! Som bare tenker på... Egoist. Egoistisk. Du tenker bare på deg... Selv. På deg selv. Selv... Opptatt?
Hvis jeg kommer til deg og du holder på å arbeide, og så sier jeg sånn, du, jeg trenger hjelp til noe, så sier du sånn, nei, beklager, jeg er midt i arbeid, jeg er... Selvstendig. Eller hvis jeg spør, har du kjæreste? Ja, dessverre, jeg er... Opptatt. Ja, så legg de sammen. Selvopptatt er riktig. Oh my god, det var dårlig! Hvis jeg viser fuck ut til deg, så bruker jeg da... Fingeren. Ja, hvilken av fingrene? Langfinger. Ja, og den er mellom de andre, da blir den kalt for... Midtfinger. Den i midten. Ja, så legg de sammen. Midtfinger? Midt. Du har sagt begge ordene. Da har jeg fått parkert og er fremme in Oslo. Så jeg skal egentlig ikke gjøre så veldig mye med at jeg bare skal komme meg på møte. Så let's go! Nå står jeg faktisk på byporten. Shopping! Parkeringsplass. Det betyr at jeg flytter meg fra A til H, holdt jeg på å si. Dette er faktisk noe av det rareste jeg skal være med på, og det skal jeg nå, og det kan jeg heller ikke vise. Men jeg skal møte noen, og det blir gøy. Det er ikke en blind date. Eller noen Tinder-greier. Det er bare jobb. Det er altså et så fint vær i Oslo i dag. Det er varmt å gå uten jakke. Det er litt lenge siden jeg sjekket inn med dere nå. Jeg er snart hjemme igjen. Dette har vært en dag med bare veldig mye jobb, så jeg tror egentlig at onsdagen blir en relativt kort dag, og at jeg sier ha det nå. Klokka er 6 på kvelden, og jeg skal vel egentlig bare hjem og spise, og ja, det er vel egentlig det. Så da tror jeg vi snakkes igjen i morgen, altså på torsdag. Ha det! I dag er en strålende dag! Og hvorfor det? Jo, fordi jeg akkurat var en tur utenfor huset, og det var 15 plussgrader. Se på det her. Det er strålende sol. Det er ikke mye snø igjen. Jeg nekter å være inne en sånn her dag, så jeg pakker bare bagen min, sakene mine. Ikke bagen min, kanskje, men sakene mine. Og vi skal ut i det fine været. I min støvete bil så kan dere se at jeg ikke ljuger. Det er 15 plussgrader. Da førte min vei på et sykebesøk til stakkars Anniken som har blitt forkjølet. Så vi sitter egentlig... Ja, men det ser vi egentlig ikke på. Nei. Vi skravler. Vi sitter og skravler. Det er fortsatt lyst og fint ute. Fint vær. Skal høre om Stuart snart er klar. Da skal jeg møte Stuart til en lunsj. Stikker vi på Straum. Hei, hei. Dette må vel være en av de største Skagen-sandwichene jeg noen gang har fått. Har du ikke smakt den? Aldri smakt den. Og aldri, heller aldri fått sånne her på en sånn. Nam-nam. Følger vi Stuart på shopping. Jeg fant akkurat en sånn søt jumpsuit her på Hennes & Mauritz. Den jeg holder her. Jeg tror jeg skal ha den med hjem og prøve den. Den var fin? Ja. Ja. Stuart og jeg har skilt lag. Jeg er på vei hjem. Jeg fikk ikke shoppa noen ting. Jeg hadde så lyst på sko. Jeg hadde så lyst på la meg komme inn der. Jeg hadde så lyst på en jumpsuit. Og så hadde jeg så lyst på en jakke. Det var så mye jeg hadde lyst på, men jeg kjøpte ingenting. Jeg var flink. Jeg glemte å vise dere hva slags type jeg kjøpte på Lush. Jeg kjøpte den her. Det er en Superman. Og nå, siden jeg var så flink til å ikke kjøpe noen ting i dag, så skal jeg ta en bad. Unne seg et bad. Den skal være bra for stress og angst. 1, 2... Oi! Det er en appelsin. Appelsin. Ok, nå skal jeg slappe av og kose meg i badekarret. Så vi snakkes i morgen. Ha det! I dag er det fredag, og det er så deilig! Situasjonen her er enda ikke helt løst. Men jeg føler egentlig at det blir litt bedre, og skal jeg tipse dere om noen ting som har med kviser å gjøre, så er det la den ligge. Ikke ta på det. Ikke smør på alt mulig forskjellige ting. Ta på i tilfelle en kvisekrem eller noe dere har akkurat der dere trenger, så lar dere resten være. Jeg skal sminke meg veldig snart. Jeg ville bare dele med dere den serien her. Det er flere produkter i den serien her. Jeg var inne med mamma i går i hennes frisørsalong. Jeg har gledet meg så, for hun har tatt inn Joico nå. Og Joico er et merke som jeg alltid har vært veldig fan av. Jeg brukte en annen serie for ikke så lenge siden som var kjempegod. Men denne, jeg har shampoo og balsam også, men det står inn i dusjen. Dette er det som heter Defy Damage. Så dette er kuren, og dette er en sånn type krem som du tar i håret nå etterpå, når du er ferdig i dusjen. Jeg har den i håret nå. Og det lukter altså så nydelig. Men i denne for eksempel så står det at det er en powerful all day protection against styling, pollution and UV damage. Så hele den serien her går på en måte på å
beskytte håret mot alt av varmeverktøy. For først og fremst så er det på et hår som er litt skadet. Og nummer to så hjelper det på en måte at det ikke skal bli skadet mer av varmeverktøy, utvendige påvirkninger, sol og hele pakka. Så nå skal jeg prøve den her en stund, og så kan jeg oppdatere dere på mitt slitne hår. Det var egentlig det jeg skulle oppdatere dere på nå. Jeg er klar til å sminke meg, så jeg tenker at jeg skal inn på The Beauty Room. Så ettersom jeg har liksom det her, vi ikke kaller det et problem, men jeg har en del jeg har lyst til å dekke til, så tenker jeg at det er lurt å bruke denne foundation. Nå har jeg ikke brukt den faktisk på to dager. Men den er jo 98% naturlig, og naturlige ingredienser er veldig fint for en hud som er hissig. Så akkurat nå så skal jeg faktisk ta et MAC palett. Jeg tar en farge der, og så legger jeg litt concealer under først. Bare så jeg skal hjelpe foundation å få litt mer dekk. Og husk at hvis dere har en kvise eller noe sånt, så er det ikke noe vits i å bruke 100 lag med sminke oppå den kvisa for å få den til å dekke. Prøv å dekke det på riktig måte, altså det her. Bruk litt concealer under, foundation oppå, ferdig. Du gjør en kvise så mye verre ved å bare dekke og dekke og dekke og dekke og dekke, og den ikke får puste i det hele tatt. Så setter jeg på litt underholdning her i bakgrunnen. Husk at dere kan bruke koden. Nå er det jo et generelt salg, fant jeg ut nå i helgen. På Ideal of Sweden, så dere kan gå inn der uansett. Men husk å bruke koden frem til 30. mars. Ja, dere har god tid på dere til å bruke koden Eveline, som gir dere 20% rabatt. Litt bleik leppestift i dag. 90% av gangene når du spør hva jeg har på leppene, så er det enten Tom Ford sin Nude Vanille, eller Tom Ford sin Pink Dusk. Nesten hver gang. Jeg skal fortelle dere en ting nå. For dere som sitter hjemme nå og tenker, «Åh, Eveline, hvor er beauty-videoene nå?» De er ikke til stede for tida, for den store Mac'en som sto her, den er ødelagt. Så jeg har ikke noe nå som jeg kobler kamera inn i, så jeg får ikke sitte her nå og lage videoer. Det er jo selvfølgelig en sak jeg håper kommer til å løse seg, og at jeg kommer til å få enten en ny eller reparere den jeg har. Jeg liker ikke å vlogge first impressions. Det har jeg finnet ut. Jeg kan godt liksom ha make-up tutorials og sånne der lette ting på vlogstyle, men jeg liker ikke å liksom vise en ny foundation og alt sånn. Vlogstyle, ok. Siden det er fredag i dag, så har jeg lyst til å gjøre all jobb ferdig, så jeg kan koble helt av i helgen. For det har jeg faktisk blitt ganske flink til. Å prøve å være flink til å gjøre meg ferdig med alt, så jeg bare kan sitte og kose meg på Instagram. Kose meg med kommentarer og sånne ting i helgene. Så ikke jeg trenger å være liksom online hele tiden. Til uka så skjer det også veldig mye som jeg skal ta dere med på. Så jeg tror det er viktig at jeg har en avslappende og fin helg nå. Så jeg tror jeg bare begynner å jobbe, og så blir dere med på det som er gøy. Ja. Tjosh! And we're in the car. Jeg fikk akkurat en mail av et, hva heter det? Firma, at jeg hadde fått en pakke som jeg ikke har hentet, men jeg har heller ikke fått noe hentelapp. Men da skal jeg ut og hente den nå. Jeg har også en del ting jeg må kjøpe inn, for det er jo helg. Jeg har sittet og jobbet ganske lenge nå, klokka har blitt nesten halv ett. Så her for det tida. Jeg skal hente Sandy da også, det er så koselig. Nå har jeg ikke hatt Sandy på en liten stund. Så jeg skal ha hun fra i dag og utover, så får vi bare se når jeg leverer hun tilbake. Kanskje jeg må kjøpe vin? Det tror jeg også, ja. Vi skal litt overalt. Ok, jeg har fått hentet pakka som er... Altså, det er noen som sender pakker til det gamle stedet der hvor jeg bodde, og det er ganske langt vekk fra der hvor jeg bor nå. Jeg var også innom og fikk kjøpt noe nytt servis. Eller det er ikke nytt servis, men påfyll av et servis jeg har. Det kan jeg vise dere etterpå. Hvor... Kjøper man liksom lysestaker?
Jeg kan ikke huske jeg har kjøpt lysestaker på evigheter. Jeg aner ikke hvor jeg kan kjøpe den. Kanskje jeg skal google litt før jeg kjører av gårde. Where to find lysestaks? Det er så mye stygt. Så før jeg viser dere serviset, så skal jeg vise dere hva som er i denne pakken. Men jeg vet ikke helt selv hva det er. Nivea! Oi, se her ja! Hva er dette? Det er spa time! Jeg vet ikke... Det er et håndkle og en sånn liten spa-ting, holdt jeg til, badekar-greie. Nivea lanserer en moderne og spa-inspirert dusjserie. Skjerp muskulatur og hjerne med ingefær og basilikum. Stresslindring med hibiskus og hvit salvie. Ung hud og blå algive... Det her så faktisk så fresht ut. Det ser ut som ansiktsmasker. Det her er da ginger and basil. Og det her er hibiskus og white sage. Den lukta godt. Den lukta veldig godt. Og den lukta godt. Ja, de lukta godt alle sammen. Lukta spa. Likte den best. Jeg har jo dette serviset. Det er flere av dere som har lurt på egentlig hvor det her er fra. Disse tallerkenene her. Det her er sånn, det heter pip-servis. Men i det pip-serviset så skal du liksom mikse og matche litt. Jeg kjøpte det her. Altså, jeg synes de er veldig søte. De har en guldetall. Så hele det settet her var faktisk på 50%. Så kjøpte jeg egentlig bare litt nytt. Litt nye farver. Sommer. Fresht. Nå skal jeg fortsette å jobbe. Jeg skal hente bikkja senere. Og så skal jeg ta og få rydda opp her. For nå ser det litt slaskete ut. Nå er det helgen, og jeg elsker å gå inn i helgen med ny energi, rent hus. Så da gjør jeg det. Skal ha en liten spa-time. Få se så fin du er. Det var fint. Welcome to safe zone. To my casa. Jeg tror kanskje at vi skal avslutte. Nei, kom. Ikke gå. Du må være med. Jeg tror kanskje vi skal avslutte denne ukesvloggen. For nå må vi på butikken og kjøpe inn mat. Og så må vi... Kjøpe mat. Kjøpe mat. Nei, vi må jo gjøre noe mer. Og så skal vi vaske og rydde. Og så... Kom her. Og så skal vi ta helg. Rett og slett. Men tusen hjertelig takk for at dere så på. Hvis dere likte videoen... Gi den en tommel opp da vel. Hva sa du? Gi den en tommel opp da vel. En liten tommel opp da vel. Og så legger jeg deg en kommentar. Hvis dere følte det var bra, så gjør dere det. Følte dere det var dårlig? Så gjør dere ikke det. Så sier du stikk. Tulla.